Den reiser store og mektige. Solen den bleke, men ennå med kraft sender de siste strålende streif. Og takk, tusen takk for det spill. Og så efter vinterens dvale grønnes den yre vår. Hånd i hånd skal vi danse ut til solen og livet. Du med den strenge lek, jeg med min lyre. Det skrev jeg. Og si, du var litt en poet òg, du. Ja, det var en... Er det noe du sysler med, litt sånn på siden? Nei, den gangen. Jeg leser ikke lenger. Leser ikke i avis engang. Før kunne jeg lese. Du må jo få med deg litt hva som skjer rundt deg. Nei, jeg er ikke interessert i det i dag. Ikke til en time lever i nå. For den er blitt så forflata på grunn av alle sånne popgreiene og alt det dritten der. Det er jo ikke musikk. Det er ikke noe i dag. I øyeblikket spiller jeg forresten Sjostakovitsj. Det gikk en ung komponist med, jeg kjenner meg hva som var dommerorganist i domkirken da. Og så sa han til meg, du skulle kjøpe de 16 symfoniene av Sjostakovitsj. Så ringte han der ut. Jeg skulle ha de 16 symfoniene. Du mener Tsjajkovskij? Nei, jeg mener Sjostakovitsj. De visste ikke hvem det var. Men det er fantastisk. Han sa, du vil like det. Og det er jeg også. Men så har jeg jo da... Hva er det du gjør ved siden av? Har du noe annet, noe hobby ved siden av? Dette er jo yrket ditt, er ikke det? Har du noe annet å holde på å pusle litt med, sånn når du prøver å legge malingen litt til side? Du, han sa det til meg, Aulian. Du vil lystmale, sa han. Jeg har ikke gjort dette uten jeg liker det. Jeg må være sånn at hver dag vil være nye. Altid noe nytt. Jeg kan ikke holde på å henge meg opp i ett motiv hele veien, for det vil du vite. Det er akkurat sitte og brodere sofaputer. Det er ikke jeg interessert i. Men du har elever? Det er ikke elever. Jeg tar jo ingenting for det der. Men nå har vi begynt nede i Mira med akter to ganger i uka. Og de har 70 kroner i timen. Det betaler jo de som får lov å være med der nede. Jeg holder jo strømmen og varmen, så det går fint. Så tegning, det er veldig viktig. Jeg kan si at jeg har tegnet helt fra jeg var barn. Mine tegninger, det er utgangspunktet til min kunst. Sånn er det. I dag skal de ikke kunne tegne, de skal bare sprøyte bortpå. Og det han sa det meg øvling, jeg vet det, men han har jo lagt mye bås. Det går på båsøvn mye av det tullet der, for de må jo kunne tegne. Det må komme fra ånd og hånd. Men er det mange som begynner på de kursene dine med ambisjoner om å bli kurser. En ny... Er det ikke kurser? Nei, det er en sammenkomst. Sammenkomst, ja. Men er det mange der som gjerne har en intensjon om å bli en ny Reidar Berge? At de stiller seg selv veldig høye mål når de kommer, eller? Det er ikke kjekt å høre det, derfor når vi gikk på akademi, så var det noen som gikk på Storstein. Og alle malte diktant, derfor sa Aune, han var så glad i den klassen der, for det var en fjerde klasse, alle ville gå der. Og han var så glad for alle var ulike. Vi skal ikke, de må finne seg selv, selvfølgelig. Du har funnet din stil? Ja, etter mye, mye. Jeg har tegnet mye, og spesielt disse bademotivene mine, og dansen under sol, og da har jeg funnet frem til en stil som... Ja, det er jo plass til å bade under sola her. Vi ser oss bak her med plattinger og greier, så... Ja, det er jo det, men... Dra i gang en... Men jeg kan ikke komme så langt ut lenger, for jeg har den hofta, men... Men det er deilig som ligger oppe i den taren her. Ja, det kan jeg ikke forstå. Du så ut som nøkken når du har ut og rullet deg. Jeg tenker ikke meg uti, nei. Ja, du er jo fra Eidsvoll, du. Ja, men jeg går jo ikke uti det tang- og taregreiene her. Nei, da skulle jeg godt betalt. Sier du det? Ja. Ja, vel, Reidar. Nå har vi fått snakket mye nå. Ja, nå har vi snakket så mye at nå tror vi skal ta oss og sette opp parasollen her. For nå synes jeg sola begynner å steike vel bra i bakhovet. Og så får vi si takk til deg for at vi fikk lov å komme. Ja, men det var veldig gildt. Men kan dere ikke prøve å få noen firmaer til å sponse dere? Hva mener jeg at jeg skulle få et program i TV 2? Da var den filosofen i bildet. Men da var det Saga Petroleum som lurte meg på 200.000 med et bilde som henger der ute i Tananger. Hva er det fordi det ville komme på 37.000? Det er jo bare pianutter, men jeg har ikke penger. Ja, men det har ikke vi heller. Derfor er vi glad vi fikk lov til å komme hit. Så ringer dere av Saga Petroleum og sier dere at det når vi har vært ute. Nå skal vi ha de 37.000 som Bergen ikke fikk.
gamle Bjerke som skriver til Svart Katt, og hit har du beskrivet når en som begynte å drikke, så hadde han både katt og hund og alt. Og når han begynte å drikke, så skjuter katten han. Han ville ikke ha noe mer å gjøre. Og så betrakk han så mye, så ble det brant der, så brant katten inn i veggen. Så flyttet han ned til dokkene i, dette var i London. Og der satt en svarte katt på en tunne. Så spurte han, hvem er seg i den katten? Han hadde blitt i panden, om du nevnte det. Så sa jeg, jeg bare har han. Og den katten ble stikket. Han krøy på benet, og han ble vannet på den, rett og slett. Så går han ned i kjelleren og henter noe kopp, så det bolig, eller hva det var. Bolig var jo med. Katten etter, og der skulle han slå etter katten med skuffer, og så tatt han kommet. Og så måtte han rive ned veggen i kjelleren og hengen innfra seg. For det var bare søsteren og spurte, han visste ikke hva som gjør. Bare var bevannbar, han stod kommet i hånden, og så kom. Jeg hadde måttet ned i kjelleren, og det, jeg hadde sittet over alt. Da hørte jeg et rev inn fra veggen, så rev jeg ned, og der satt katten oppe og rovde kolen. Nei! Har du hørt? Har du fått nok, Greta? Ja! Greta har fått nok. Nå stiger vi opp. Må ta han når han stiger opp. Nå kryper jeg inn. Før kunne jeg bade og springe her nå. Ingen fare. Kommer du? Ja, det skal jeg gjøre. Hvem er det for en dame? Den er jo god, du! Er du god?